Det er kjempekult at så mange tør å være med på noe dere ikke vet hva er. Jeg kommer ikke til å røpe noe mer her, og hverken om hvor vi skal eller hva vi skal få høre. Men dere bare følger etter Veronica og meg, og så skjønner dere kanskje ganske fort hvor vi skal. Mm-hmm.